Tusen takk, president. Jeg vil starte med å skryte av saksordføreren som har gått grundig inn i problemstillingene, og også de mange organisasjonene som har gitt veldig viktige høringsinnspill til denne lovsaken. Vi har bygd ut 15 terawattimer med vindkraft de siste 10 årene, og det har da bidratt til at økningen av kraftproduksjonen har vært større enn økningen i forbruket frem til nå. Fremover så trenger vi enda mer vindkraft for å opprettholde en sterk kraftbalanse. Men det har vært helt nødvendig å ta hensyn til den sterke motstanden som har vært, og det har vært enighet om at vi skulle gå denne retningen, og nå gjør det sånn at der vindkraft er ønsket lokalt, så skal det kunne bli raskere og smidigere og bedre prosesser for det. Mens der man ikke ønsker vindkraft lokalt, så kan det enkelt avvises. Veldig glad for den enigheten som er, og hvis regjeringen da også skrinlegger denne grunnrenteskattforslaget som nå er utsatt, så vil det bygges langt mer vindkraft fremover, der det ønsker. Så synes jeg det er positivt at komiteen har vært enig om å nå få en rask prosess på å få høring på det her med konsesjon for bakmontert solkraft. Så det vil jo bli neste steg, og at det er enighet om at den prosessen må gå raskt. Men jeg må også i den forbindelse få rett en kritisk bemerkning til kvaliteten på de forslagene som blir lagt fra regjeringen på energifeltet til denne salen. Når det gjelder denne lovendringen som er, så kunne jo det egentlig vært vedtatt i fjor. Regjeringen ønsket mer tid til å se nøye på saken før de la den frem for Stortinget. Det er helt fint. Men når det først legges frem, så har man altså ikke tenkt på det her med bakmontert solkraft. Enda det er titalls av prosjekter som står i kø for å bli behandlet. Man har da historikken med vindkraft med seg, og likevel så har man altså ikke tenkt på det. Det synes jeg er merkelig at man ikke har tenkt på. Og så, man ser jo også et mønster i det her når vi har Sørlige Nordsjø 2, hvor altså saken kommer til Stortinget. Allerede når den kommer til Stortinget, så er premissene utdatert. Og mens saken er til behandling, så blir den 8 milliarder dyrere for skattebetalerne. Det blir vanskelig for Stortinget også ta stilling til sånn. Så vi får nå heldigvis raskt, så får vi da tilbake det her med solkraft, en ny lovendring, men det kunne altså vært gjort nå. Takk.